Pass på at det vater, da. Skulle vært ferdig i morgen. Tar det opp med Espen. I dag skal jeg teste å være byggeleder hos Blokk 8. Det tror jeg blir sykt fett. Hva tror du en byggeleder har på seg? Dette her. Så bra ut dette her, da. Nå stikker vi og møter Espen. Espen. Jarl. Hyggelig. Du er litt overdressed. Jeg har en del å gjøre på kontoret i dag. Du kan gå ut på bygget og ta en fuktprøve. Har du jobbet med fuktmålere før, Jarl? Vi tar jo litt temperatur av, eller smørerne tar litt temperatur av snø. Hvordan måler man fukt i et bygg? Ja, man går inn med den måleren, og så trykker du sikkert på en knapp, og så får du opp et tall, da. Hadde det bare vært så lett, de to skal ned i treverket, og den må slås, så den er cirka midt i treverket. Og så må vi gjøre det 10 steder i bygget. Skjøy. Til 20 stil. Blir alle litt skjerpet når du ser deg rundt her, eller? Alle vil ha tak i meg når jeg kommer, i hvert fall. Stort sett så er det et eller annet jeg har glemt å bestille, eller det de ikke har fått. Da er jeg jo egentlig litt i samme situasjon. Jeg er jo leder av verdenscupen, så alle problemer de kommer mot meg. Klar til bruk, men vi må registrere det også. Da har vi en sånn fin app. Samme system jeg bruker det i hoppbakken. Ta med padden. Alt under 18 er godkjent. Bunnsvil og bærevegg. God erfaring med bunnsvil. Veldig god erfaring med bunnsvil. Jeg pleier å legge dobbelt bunnsvil. Det kan være man gjør det, men ikke på bæreveggen. Sånn, da har du kontroll på din i neste. Ja. Da kommer du inn på kontoret med målingene innen en halvtime. Vi kjører på. Det var tørre. 15,2. Det var en mye bedre måling enn det jeg skulle ha. Søren var jævlig tørr. Det er en borrelåsløsning her. Hvor mange målinger har du nå? Måling nummer 4, bare 6 igjen da. Det var 10 minutter igjen da. Har vi brukt 7 minutter? Her er det kulde, så her kan det være litt fuktighet. Veldig fint hus da. Rett ut i marka. Kidsa kan leke. Tenk da, grave med trampolinen her. Jeg tror du skal tenke på å måle fukt, for det er ikke så mye tid igjen. 13,9 ja. En måling igjen. Her må det være noe feil. 8,3. Jeg håper å se 30, kanskje. Her er alt good. Da var 10 målinger gjennomført. Det var piece of cake. Det gikk jo egentlig veldig greit. Det var noen målinger som var litt rare, så fra en leder til en annen så finner vi nok ut av, det. Hei, sånn. Hva er det dere jobber med? Rekkverk. Rekkverk? Jeg har målet litt fukt, jeg. Ja. Ja. Hvor er det du skal sette opp rekkeverk? Jeg er akkurat ferdig å sette opp rekkeverk her. Så nå er det neste. Bruker du lang tid på det, eller? Nei. Skulle helst tatt opp det i går. Pass på at det er i vateret. Ja. Jobb på. Takk skal du ha. Dette er bra, det skal jeg notere ned. Roar har skrudd på spreder. Lite minus for dårlig orden. Litt tørre, trenger vann. Tar det opp med Espen. Er det bra her, Tobias? Har du fått lagt gulvet? Jeg trodde tyskere var punktlige. Skulle vært ferdig i morgen. Da er fukten målt. Så bra. Jevnt over så ligger det på 15-8. Det ser veldig bra ut dette. Tok en liten runde med gutta. De henger litt etter på rekkeverket, og så har det litt seinere på gulvet i hus nummer 1. Altså, den der konteineren er litt rotete, men det tok jeg opp med dem der borte. Tror du sånn å organisere en hel byggeplass, tror du han har det i seg? Eller? Ja, han er en start i hvert fall. Litt jobb igjen da. Veldig fornøyd med egne resultater ditt på her. Jeg må si det er deilig å kunne oppfylle boligdrømmen, Espen. Bygge noe som kommer til å stå her et par år. Nå bygger ikke vi boliger som skal stå bare et par år, men ellers er jeg enig. Godt poeng det. De skal jo kanskje stå her noen 100 år. Så. Som World Cup-leder så er det morsomt å møte en annen leder. Trivelig å se hvordan dere arbeider. Takk det samme. Takk for hjelpa. Ja. Hva synes du om å være byggeleder her? Passet meg egentlig veldig fint. Det er kult å være ute i feltet og se hvordan gutta hadde det, og om prosessen gikk i riktig tempo, og egentlig vite at alt var på stell. Tenker du at det er noe slitsomt også med å være byggleder, eller? Ja, du har jo ansvar for mye mennesker, så det er jo mye baller i lufta og mye pes, da. Jeg er jo vant til å kombinere to ting, og kanskje byggleder er litt mye for meg, rett og slett. Ja, ikke dra helt ennå. Abonner på kanalen, og se flere yrker jeg har testet her hos Blokk 8.